계시거든. 셋. Start 60. 5 venstre 100. Det er venstre 100 her. Ja. 3 høyre 30. 3 høyre. 4 venstre over krøn 50. 5 høyre 60. 3 høyre 20. 3 høyre. Det var da jævlig. 3 venstre pluss. 5 høyre. 3 venstre hold inner 30. 5 høyre. Kort 3 venstre over krøn 30. Kort 3 venstre. 4 høyre pluss opp 60. 4 høyre over krøn. Åpner over krøn 50. Kort 5 venstre 60. 3 venstre hold inner 30. Opp 5 venstre, ja. 3 venstre hold inner. 3 venstre. 5 høyre nyper 3. 30. 4 venstre 50. 5 venstre over krøn lang 150. 60, og så på enden er det kort 2 venstre. 3 høyre over krøn ekstra lang 50. Kort 4 venstre over krøn 80. Kort 4 venstre, ja. 6 høyre over krøn ned 60. Kort 3 venstre. Åpner og nyper 5 halvlang. 3 venstre, det er litt tidlig nå. Ja. Åpner og nyper lang 5, 40. Ja. 3 høyre pluss 50. Kort 3 venstre over krøn 50. Kort 3 venstre. 2 høyre over krøn. Åpner og nyper. Nei, nyper og åpner. Ja, da er det 2 høyre. 2 høyre her. 50. 50. Lite krøn, 3 venstre, hold inner. Den var den. 3 venstre, hold inner over krøn, 80. 6 høyre over krøn, og ned 50. Det var da jævlig. Kort 3 høyre over krøn, 60. 3 høyre her. Ja. Feildosert, 3 venstre over krøn, ned 50. 4 venstre pluss 30. 4 venstre pluss. Og så er det 3 høyre stein inner. 3 høyre stein inner. 4 venstre. Og vi kan høre 60. 6 høyre i 3 høyre stein inner. 6 høyre i 3 høyre. Ja. Og så er det 2 venstre. 2 venstre. Hold inner. 5 høyre. 6 venstre. Og vi kan høre 50. 4 høyre til hopp 60. 4 høyre? 4 høyre over krøn 60. 60 og så? Altså hopp 4 høyre og ned 40. Krøn? Krøn ned 40. Kort 3 venstre. Kort 3 venstre. 50. Åh, jeg er litt oppe der. 5 høyre, nyper hold venstre over krøn 50. 5 høyre, gitt. 3 venstre over krøn. 3 venstre. 50. 3 venstre. Åpner. 60. Krøn 80. 6 høyre over krøn ned 50. 6 høyre. Ned 50. Ned 50? Ja. Og så? Feildosert 3 venstre. Over krøn. Nyper 30. 5 høyre kort. 4 venstre over krøn. 5 høyre. 50. 5 høyre over krøn, nyper til 4. 5 høyre, nyper 4. Ja, 60. Kort 1 venstre. Kort 1 venstre. Hold inner. Hold inner, åpning. Krøn 60. Hold venstre over krøn, 60.
5 høyre over krøn 100. 5 høyre over krøn 100. Ja. Og så det 3 høyre 80. Krøn 3 høyre. 3 høyre her. 4 høyre over krøn 30. 4 høyre her. Ja. Ja. Kort 4 venstre over krøn. Og 4 venstre. 30. 2 venstre. Hold inner. 5 høyre. Halvlang. Ny 44. 5 høyre, ny på 4. Ja. Kort 4 venstre. 5 høyre i 30. 4 høyre over krøn, ned 60. 4 høyre. 2 høyre. Opp. Over krøn i veidelen. 50. Kort 5 venstre. Lite krøn 30. Kort 5 venstre. 60. Feildosert. 1 venstre. 30. Stein inner. 3 høyre. 50. 6 venstre over krøn. 60. 4 høyre over krøn. 3 venstre. 6 høyre over krøn. 40. Krøn 50. Kort 3 høyre over krøn. Til krøn. Ja. Kort 3 høyre. Til krøn. Smalt over bru 20. 3 høyre. Krøn 30. 2 venstre. Hold inner. 20. 2 høyre over krøn. Nyper. 2 høyre. Ja. Feildosert 2 venstre. 30. 3 høyre minus 50. Kort 3 høyre 50. 3 høyre her? Ja. 4 venstre over krøn. 4 venstre over krøn, ja. 5 venstre, 5 høyre. Og 2 venstre. Nyper over krøn 30. 2 venstre. 2 høyre 100. Kort 2 venstre 60. Kort 2 venstre. Ja. Hold venstre over krøn, 5 høyre. 3 høyre i veidele. 3 høyre her. Ja. Kort 2 venstre. 5 høyre kort, 4 venstre. 3 høyre. 5 venstre ned 30. Kort 4 venstre i veidele. 5 høyre over krøn. 5 venstre halvlang. 5 venstre halvlang. 3 høyre lang. Ny 43, ja. 60. Ny 43, ja. Ja, det jo en 3, så. Kort 4 venstre. 20 og 1 venstre. Og 1 venstre. Kort 4 venstre og 1 venstre. 5 høyre over krøn, 100. Kort 4 venstre, 40. Kort 4 venstre. Og så 1 venstre. 30. 4 venstre over krøn, hold inner. Kort 3 høyre, stein inner. 5 venstre, 50. 4 høyre over krøn, 60. Så det 2 høyre over krøn, nyper. 2 høyre. Kort 3 venstre, 100. Kort 3 venstre, 100. Krøn, 150. Kort 3 høyre. Kort 3 høyre her. 20. Krøn, 200. Kort 3 høyre først. Ja. 1 venstre ned i 1 høyre. 1 venstre. 4 venstre ned i 1 høyre. 100. 1 høyre i veidele. 5 venstre. 1 høyre.
5 venstre, 4 høyre, 100. Fem venstre, 50. Fem venstre. Nei, var det tre venstre? Fem venstre. Kort. Fem her? Ja. Tre venstre, opp 50. Ja, hva er det nå? Høyre, hold venstre over krøn 50. Fem høyre over krøn 30. Fire venstre, ekstra lang over krøn 50. Fem venstre, ja, så er det fem vekst venstre, ekstra halvlang. Hold venstre. Ja. 100, og så er det hold høyre over krøn, 4 venstre. Hold høyre over krøn. Ja. 4 venstre her. Ja. Kort 3 høyre. 6 venstre over krøn, 150. 5 høyre, 30. Kort 4 venstre over krøn, 4 venstre. 50. Kort 2 høyre. 50. 5 venstre pluss 60. 5 høyre, omgående 4 venstre. 50. 2 høyre, tømme begynner. 6 høyre over krøn. Og så er det 3 venstre, 30. Det er 3 venstre, ja. 6 høyre over krøn. 6 venstre, 50. Kort 4 høyre, stein inne, 20. Kort 4 høyre, kort 2 venstre. Hold inne over krøn, 50. 3 venstre, tømmer slutt. 60. Kort. 3 høyre opp til krøn, 30. 3 venstre over krøn, åpner dyper, 4. Kort. 3 venstre. Åpner dyper, 4. 4 høyre over krøn, 30. Kort, 3 høyre over krøn, 30. 4 venstre, dyper over krøn, 5 høyre over krøn, 30. 4 høyre. 5 høyre, ja. 5 venstre, hold inner. Kort 4 høyre i 30. Åpning 2 høyre. Over krøn, stein inner 50. 3 venstre over krøn, hold inner 30. 5 høyre omgående, kort 3 venstre. 3 høyre, ned 20. 3 venstre lang. Fire høyre lang. Nyper til 2. Nyper 2, ja. Stein inner. 30. 2 høyre. Over krøn. 60. Feildosert. Kort 3 venstre ned. 5 høyre. 5 høyre. Kort 2 venstre. Hold inner ned. 80. Trag 1 venstre i veidelet. 20. Fem venstre over krøn. Fem høyre over krøn. 50. Og så er det 20, og så er det tverr hårnål. Høyre i veidelet. 150. Lite krøn, 100. Seks høyre. 5 venstre. 6 høyre over krøn. 5 venstre. Krøn 30. 5 venstre. Ned 30. Hopp. 5 høyre. 50. Kort 4 høyre ned i 2 venstre. 4 høyre ned i 2 venstre. Ja. 4 høyre 20. 5 høyre. Hold høyre. Stort hopp. 30. 2 venstre trang. Over bru, kort 2 høyre. 30. 6. 30.
6 venstre. 6 venstre over krøn. 60. Hold høyre. 6 venstre 30. Ja, og så blir det 4 høyre. Igjen her. 4 høyre. 4 høyre. Krøn 30. 4 venstre og 100. Fem høyre, 50. Fem venstre, 30. Kort, tre høyre. Tre venstre, halvlang. Kort, fem, tre høyre. Tre høyre, tre venstre, halvlang. Tre høyre og 100. Tre høyre og 100. Kort, fire venstre. Fem høyre, 180. Hold høyre, lite krøn, fire venstre. 50. Kort to høyre. Fire venstre først. Ja. Kort to høyre. Fire venstre over krøn. Seks høyre over krøn. Fem venstre. 120. Hold høyre over krøn. To venstre. To venstre halvlang. Omgående to høyre. To venstre. Åpner 80. Fem høyre, 60. Seks venstre over krøn, 100. Seks venstre over krøn, 100. Ja. Krøn omgående, fem høyre pluss 60. Omgående fem høyre. Fem høyre, 60. Fem venstre, 80. Fem høyre, nype 4. 30. Og så er det åpning. En venstre. En venstre. En venstre. Kort. Tre høyre. 60. Ikke noe tre høyre. Seks venstre. Fem høyre over krøn. Hold inner. 60. Mål.